Hei, og velkommen tilbake til spillkontoret. Vi spiller Tomb Raider. Vi fortsetter der vi slapp forrige gang. Eller ikke. I dag er det jeg som spiller, så derfor ser du at mitt ansiktsuttrykk har endret seg. Nei, slutt å være... Jeg husker ikke dette, Linn. Å, jo da. Du har sånn armor-piercing. Armor-piercing arrows. Det hadde han også. Oh, men svarte da! Hopp opp igjen, da. Hopp opp, eller hopp. Løp vekk. Vi, som dere kan se, er uten Petter, fortsatt. Ja, Petter, hvor er du? Jeg trenger deg her. Han er på ferie. Det er faktisk sånn at jeg tror at han er med i neste episode. Hvis det blir en siste en. Jeg har jo sagt at dette er slutten hver eneste gang når de siste gangene. Og så er det jo sør meg ikke det. Nei, de skal si de har laget et langt spill. Det er disse her som kommer på nytt og nytt. Du vil ingen enda ta den. Nei, det vil ingen enda ta. Hvor er spawnpointen din? Kan jeg ta den der? Du vet sånn i Minecraft? Ja, så er det sånn, sånn spawnboks. Ja. Er det veldig høy lyd på skjermen? Det er kanskje litt høy lyd på skjermen. Skal jeg prøve å skru ned mens du... Mens jeg dør! Jeg er faktisk redd for at du skal trykke på feil knapp, okay. Så jeg tror jeg venter. Jeg skal ta det. Skal bare ta han først. Yes. Vi stiller ned lyden. Sånn, ja. The Divine Source. Du må finne Find en utgang. Find an exit. Ok, så nå skal jeg drive og vise frem mine parkour skills. Det viktigste når du driver på med parkour, det er at du sørger for at hvis du faller, så lander du trygt. Er det det? Er det det viktigste? Det er faktisk det. Ja. Jeg har ikke selv drevet med parkour. Jeg er ikke en veldig sterk parkourer. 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 Du, hvor skal vi, Linn? Vi skal ut. Ja, men nei, slutt. Trykk inn right stick, du. Ja, det viser bare masse sånn forskjellige gode snacks som jeg kan gjøre, nei, men det viser ikke hvor jeg skal. Jo, den der viser hvor du skal. Sånn som du skal da. Jeg skal bort her. Ja. Jeg tok huet noe. Oi. Du salte. Hva hjelper? Har ingenting? Du kan heale på lett. Ja, det vet jeg, men... Du kan lage en sånn bombe ut av den dag, men du bare... Jo, jeg prøvde jo på det, men det kom jo en kar. Du er flink. Jeg synes du er flink. Det er bra du har øksen da. Få vekk med deg, mann. Nei. This place will become your tomb. For vi er Tomb Raider. Woo! Baby! Leroy, Jeff... Det der er ikke godt. Uff. Bare satt en sånn... Hva er det heter når du setter sånn nåler? Akupunkturnål. Akupunkturnål. Han virker så stiv i skuldrene. Distracted object. Ok. Ok. Oi. Det blir ikke... Han blir ikke så distracted. Han blir ikke så... Han ser meg. Au. Åh, dette var spennende. Nei. Jo. Nei. Oi. Se på han da. Ja, han må ha han da. Han hadde masse granater og ammunisjon og... Oi, så han løp da. Ja, kast han nå. Kast han nå bort her. Kast han nå der. Sånn. Kast. Og så løper du høyre. Løp høyre. Eller ikke. Der, ja. Yes. Der! Skal vi ta oss og hjelpe deg med en akupunkt? Dodge! Få en hende på han her. Okay. Sånn. Hjelp! Du må bare vite at jeg hjelper deg. Uff da. This is not my destiny. I was meant for greatness. This was never your destiny. Your sister let you believe that. I did all. All of this. For her. Don't you walk away from me! Wait! Trinity killed your father! No,
You're lying. He begged for his life. Brille. When that failed, he begged for yours. You're wrong. Shut up. Just shut up. Brille. Skal få lov til å snakke dritt. You're not worth it. Ha, tenkte ikke å ta meg hånd om deg, jeg. Chamber of Souls. Ok, så nå er han gone, men betyr jo ikke at vi er all in the clear. Du må finne sister. Sister. Sister, sister. Anna! Stop! Your men are defeated. Your brother is dead. No! That's what Trinity has wrought. Death. And that's all they'll ever bring. Give this up. I gave up everything for this. I have no intention of giving it to Trinity. What about your father? You're dooming him to be mocked by history. How can you let this go when you're so close? I'm willing to make that sacrifice. I can't let you take it. Think of the millions suffering and dying. We can save them. We can change the world together. The cost is too high, Anna. We aren't meant to live forever. Death is a part of life. That's easy for you to say. You're not the one who's dying. But this isn't about you. This is about humanity, about protecting what it means to be human. They're coming. We're surrounded. Jacob, look out! The sword is not meant for the world. This is your chance, Lara. Everything I've done, everything you've done. Another Croft doesn't have to die for this. But I'm willing to. Well, I'm not. Please. I'm dying. This is my only hope. Anna, no! No! Hold on. I've held on for too long already. You knew I'd destroy it. In all my years, I've met few as extraordinary as you. It's finally happening. My ending. I'm sorry. All I wanted was to make a difference. You already have. You already have. My dearest Lara. I often think about how my father would turn over in his grave if he knew the shame I had brought upon our family's name. Croft, what does it even mean? I just hope you can make your own mark on this world someday.
remember that the extraordinary is in what we do, not who we are. Destroying the source was the right thing to do. I still feel like I let him down. I think you would have made the same choice. Come on. You've got a plane to catch. I listened to his last tape 1,000 times, but it's as if I was hearing my father's words only now, for the first time. It doesn't matter what choices he would have made, I have to make my own. The myth of Kitesh was real. There are secrets out there that can change the world. I need to find them, not for my father, not for anyone else. Trinity is still out there, and they're more powerful than I ever imagined. I can stop them. I can make a difference. I can make the right difference. Anna. You said another Croft doesn't have to die for this. What did you mean by that? You killed my father, didn't you? Trinity ordered his execution. I couldn't do it. You're lying! I loved him. No! It's done. Good. What about Croft? Wow. Wow. Vi i havn, folkens. Wow. Det var Rise of the Tomb Raider. Det kommer en trea, da. Det virker ut som det. Hva synes vi? Underholdende, synes jeg det var. Ja. God grafikk. Helt fantastisk grafikk. Jeg synes historien er litt platt. Ja. Når jeg sitter og ser tilbake på det. Jeg håper det var en større oppbygging. Uansett, hvis du med helt her til slutten på Rise of the Tomb Raider, så håper jeg dere likte ferden, jeg håper dere likte spillet. Det er jo det eneste spillet vi faktisk har spilt fra begynnelse til slutt på kanalen, ikke det? Nei, Halo. Vi spilte Halo. Halo også. Mm. Ja, så det nummer to, så gi oss gjerne tilbakemelding på om du synes at... Vi vet at sånne serier ikke gir like mye views og så mye så mange som følger med på det, som for eksempel Minecraft. Mm. Men... På en måte så har vi litt lyst til å vise at når vi først begynner med et spill, at vi faktisk har lyst til å fullføre det. Mm. Slik at ikke du blir vant med at ja, ja, ok, de spiller aldri noe ferdig noe spill. Det var hvertfall slik jeg tenkte det. Ja. Så jeg håper dere likte det. Hvis dere ønsker flere sånne hele gjennomspillinger, så skriv i kommentarfeltet og noen forslag til eventuelt hvilke spill som vi kunne spilt neste gang. Mm. Og så ønsker vi dere alle sammen en fantastisk fin dag. Og så kan vi jo bare si at dette har jo vært en serie som kommer på lørdager. Jep. Så siden det ikke kommer mer av dette, så kommer det noe annet veldig spennende. Yes, vi gleder oss til hva som kommer på lørdagene fremover nå. Yes. Kos dere! Ha en fin dag videre! Vi snakkes på. Ha det! Ha det!